Jeg har språkvansker på tre ulike områder. Den ene er at jeg ikke oppfatter hva andre sier. Den andre at å uttrykke meg på riktig måte. Og den tredje har jeg lese- og skrivevansker, altså dysleksi. Det ble oppdaget da jeg var 2-3 års alder hos Bredtvet. De henviste meg videre til PPT-tjenesten, der de fikk meg å prate så mest som mulig om min hverdag i barnehagen og ellers utenom. Og de lærte meg tegn til tale, og min nærmeste familie og barnehageansatte lærte tegn til tale. Den hjelpen jeg fikk på barneskolen, så startet jeg i 1. klasse. Der var det 3 andre elever pluss meg. Og en lærer som hadde 25 års erfaring med hvordan undervise spesifikt språkvansker er. Min læreskole var veldig stor i løpet av det ene året, der jeg lærte å skrive, lese og snakke på ett år, når læreren min og foreldrene mine ikke trodde jeg kunne lære meg det. Skolen ble lagt ned etter ett år, så gikk jeg på nærområdet, på skole der. Jeg var 28 elever da jeg gikk sammen med. Og jeg gikk veldig mye ut av skolen, eller ut av timene, der jeg fikk en lærer for meg selv. Der handlet vi mye lek og moro, så handlet det ikke så veldig mye læringskurve så mye da. Det jeg fikk hjelp av videregående var at jeg fikk veldig mye tilrettelagt på prøver. Så fikk jeg lov å bruke en PC i timene. Men jeg ville ikke ha så veldig mye tilrettelagt på videregående, fordi jeg ble litt lei at jeg ikke fikk nok hjelp av tidligere årene. Det jeg gjør nå, så jeg studerer som helsefagarbeider. Ved siden av så jobber jeg på boveiledning for døve. Jeg trives der veldig godt, fordi det er veldig mye, halvparten av kollegaene meg er døve, og vi bruker tegnspråk i hverdagen. Det som er positivt med det, jeg bruker mye tegnspråk fordi det er så mye visuelt. Der slipper jeg å bruke stemmen min og uttrykke meg på riktig måte. Til deg som strever på skolen, ikke gi opp, fordi jeg vet hvordan det er. Selv om det er hardt jobb og ikke forstår hva han sier, så jeg vet hvordan det er fordi jeg har vært der selv. Da jeg gråt og hadde så lyst til å gi opp alt. Men når du jobber så hardt som du gjør, så setter du veldig mer pris på når du blir eldre, som jeg er her i dag.